Jøsse, nå, hva er det som foregår her, da? Det er bare... Nå har du gått feil, vet du. Asylmottaket, det er på den andre siden av byen. Veldig morsomt. Hva er det du har drivet med her? Nei, du, altså, hele pausen er ødelagt. Hva er det du har fyrt med her? Jeg ble så jævla kald etter å ha dusjet med alle klær på i går. Og så fant jeg ikke noe ved, så da ble jeg nødt til å fyre opp med den nye silkedressen din, vet du. Hva er det du sier for noe? Hva fyrte du opp med, sa du? Nei, men slapp av nå, Julius. Den dressen din, den var så dynka i sprit etter julebordet ditt at den eksploderte da jeg tente på. Hei! Jeg er den nye naboen. Nei, men jøsse navn da, Børre. Det står jo Julius på ordentlig. Ok, dere. Har vi fått rydda bort alt som kan være støtende da? Ikke noen mokkabønner i sikte engang. Jeg tar ikke noe risk her. Ja, men hallo, Geir. Bjarne. Du må jo skjønne at vi ikke kan bruke naziduken i dag. Jeg visste vel faen ikke at han negeren var jøde. Dere, vær så snill. Hallo, kan dere bare så ta det med litt mer ro, begge to? Det er ikke en jævla gorilla vi snakker om her. Vi snakker om en helt vanlig neger som kommer fra Afrika. Vær så snill å ta dere sammen, ikke vær så jævla fordomsfulle. Sånn. Og så kan du ta her og legge forretten på bordet. Tusen takk for mat, dere. Det var kjempegodt. Yes, you know, there's a lot of Negroes that washes at my office. We're a very non-racist organization. But I also really love Niggers. They're really great. Yeah, I agree. I'm also not a racist. Hvem i helvete er det som har bestilt 1 dusin sotrør på eBay? Ja, det er meg, men altså, du sa jo at peisen din var ødelagt, jo. Helvete! Du er da vel ikke så tjukk i huet at du bestiller sotrør når du vet at vi har en hottentott på middagsbesøk? Så bra det ordnet seg med han svartingen, Børre. Ja. Visst ordnet det seg. Han skjønte jo til slutt at vi ikke var rasister, vet du. Så jeg skaffet han en jobb, da. Du har ikke det? Nei, er det sant? Min skjønneste, hviteste, minst rasistiske... Er det på kontoret ditt? Nei, ikke akkurat. Deres medlemsblad i SOS Rasisme, min herre. Takk skal du ha, Bongo. Har vi fått vår egen tjener? Og det har jeg alltid ønsket meg. Da er alt klart på soveværelset for litt myp-myp, så... Takk skal du ha. Og du tar oppvasken du da, mens vi er ovenpå. Naturligvis, min herre. Og ikke vær for sent da, for jeg tror ikke det tar lang tid for vårs to.